En dag hadde det svenske kjøpt en puslespill. Han satt i mange, mange dager, men klarte ikke å gjøre det ferdig. Det en dag. Etter tre måneder klarte han det. Og Det ble han så stolt at han ringte kameraten sin og sa. Nu er jag ferdig med puslespelet. Er det ikke ferdig før nå? Det er jo tre måneder siden du kjøpte det, sa kameraten. Er inte det, det jätte bra, da? Det står jo fra to til tre år på eskene. Svenskene er dumme nok til å tro at uh, fra sju to til tre år Det betyr at det, betyr at det kan ta tre topp de to til tre måneder. Hvor dum er det? Hvor dum er han egentlig?